Jeg har jo aldri skutt med et våpen før. Kanskje med et luftgevær. Det tar du her. Så tar du bare den tilbake. Sånn ja. Slipp, der ja. Der igjen. Så det må jeg mellom hvert skudd da? Nei, det gjør den automatisk. Gjør den automatisk, ja. Så når jeg først begynner å skyte, så kan ja. Jeg ta en og en. Så er det bare avtrekket en og en. Så prøve noen par skudd, og så ser vi hvor du havner på skiva, for det er lettere å korrigere det. Mm. Og så begynner vi når jeg tror for skiva. Når du er fornøyd, og når du er komfortabel, så, ja, okay. så begynner vi med litt ladd. Ja. Men det er også sikkerhet, ikke sant? Ja. Så jeg sier da, skyte tre skudd i eget tempo. Ild, så er det bare avsikre, og så tar du tre rolige skudd i helt eget tempo mot skivene. Og så går vi frem etterpå og ser, og så får vi korrigere det der ifra. Ok. Ja, wow. Ja, det er imponerende. Imponerende. Ok. Det er fire enkle skudd i eget tempo, ild. Så var det... Men det er lett å spenne ut her. Når du får den nye skiven, så er det jo veldig bra. Det er jo veldig bra. Det er jo... Jeg hadde jo en ambisjon om å treffe skiva. Ja. Og så skyter du 10 rolige skudd. Og igjen, fokus på hvert enkelt skudd bare. Ikke hvis du vet at du har fått et årlig avtrekk, ikke tenk på et neste avtrekk. Bare nullstill deg hver gang. Så blir det veldig bra. Er det 10 enkle skudd når skytteren er klar i eget tempo? Ild. Fem minutter. Du har en åtte. Ja, ja. Den er ti, den er ti, den er også ti, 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 ti. To ergelige der da, de skulle vært innenfor. Ja, den her er her. Ja, ja. Men det er kjempebra. Hadde det vært inne, så hadde vi gjort det. Kjempebra. Kjempemessig. Ja. Bra. Gratulerer. Kjempebra. Jeg synes jo han, Lars Mytting, fikk veldig lite igjen for alle de årene han har skutt. Jeg skyter for første gang, og det var to dårligere enn han. Jeg har jo aldri skutt med et våpen før. Kanskje med et luftgevær. Så jeg begynte å glede meg og ha grudd meg litt. Jeg var litt nervøs for at jeg ikke skulle treffe skiva i det hele tatt. Så nå er jeg jo bare utrolig rettet. Nei, altså, jeg tror alle i Aftenposten har vært veldig nervøse nå de siste dagene for at jeg skal drite meg skikkelig ut. Og at Aftenposten skal komme et dårlig lys. Så nå skal jeg sende en tekstmelding etterpå og hovere litt. Veldig lite rekyl, vil jeg si. Og et utrolig godt sikte. Det var rett og slett veldig artig. Jeg mente at det måtte finnes bedre måter å løse konflikter på. Dette var midt i atomalderen. Det var en voldsom spenning i verden. Og jeg var veldig overbevist om det, og var helt overbevist om at jeg ikke skulle gå inn i forsvaret og var militærnekter. Vendepunktet for meg kom nok som ung fotograf, 25 år gammel, hvor jeg var med å dekke konflikten i Bosnia. Og opplevde å bli beskutt, opplevde å ligge i en bygning og bli bombet en hel natt. Og så neste dag se bygningene i brann rundt oss, og lik i gatene. Og det var jo ikke militære, det var sivile som var blitt angrepet, som var taperne den natten. Og det satte meg i gang en... Jeg vil si to tankeprosesser. Det ene er at vi må faktisk ha et forsvar. Vi må forsvare sivile, vi må kunne forsvare de tingene som vi står for, oss selv. Men samtidig også en dyp erkjennelse av at vi må unngå krig nesten for enhver pris. For det var jo det andre som jeg lærte i Bosnia. Jeg var tilbake noen ganger. Og det er at krig ødelegger alt. Det ødelegger menneskelige relasjoner. Det ødelegger selvfølgelig hele sivilsamfunnet. Du mister tilliten til folk som du før har vært glad i. Så det holder jeg fortsatt veldig høyt. At det å unngå krig kan vi nesten ikke investere nok i. Jeg er ikke pasifist i dag, og i dag så vil jeg gått inn i forsvaret.
Forsvaret er viktig for Aftenposten. Jeg vil jo si at vi er en av de få mediene som har vært konsistente på å dekke Forsvaret i alle år. Det er jo sånn at interessen for Forsvaret går litt opp og ned. Nå er det en økende interesse. Men vi har hele veien interessert oss for forsvarsspørsmål, og det skal vi også fortsette med.